Hallo, mitt navn er Fredrik fra Norgesdemokraterna. Og i dag så er vi på Torgallmenningen til tross for uværet. Og i dag holdes det en demonstrasjon mot Verdens helseorganisasjon. Rettere sagt det som ble vedtatt 4. januar på Stortinget. Og det som ble vedtatt 4. januar på Stortinget, det er det at i en pandemisituasjon så lover som skal vedtas går ikke gjennom Stortinget. De kan bli direkte implementert av Verdens helseorganisasjon. Så det i praksis betyr det at hvis det er koronasertifikat eller vaksiner som Verdens helseorganisasjon ønsker å implementere i Norge, så har de hjemmel til å innføre det uten at det vedtas på Stortinget. Og dette her er jo et brudd på vårt demokrati, fordi at dette her er jo ikke noe folket bestemmer. Dette her er jo Verdens helseorganisasjon som bestemmer dette over oss. Så dette her er faktisk en direkte trussel mot vårt demokrati, og det er derfor de holder en demonstrasjon her i Bergen. Så i dag så er vi her på Torgallmenningen, og så skal vi intervjue litt forskjellige folk og høre hva de synes om dette som nettopp gikk gjennom på Stortinget. Hvorfor stilte du nemlig på denne demonstrasjonen? Kan du fortelle litt om det? Definitivt fordi at jeg ikke lenger har noe som helst tiltro til politikerne våre. Jeg er skremt over hvordan de oppfører seg. Jeg er skremt over hvordan de overstyrer folk. De tar oss ikke med på råd. De kjører helt sitt eget løp. Og i stedet for å representere oss som er folk, så representerer de andre lobbygrupper og andre interesseorganisasjoner. Det var ingen som hadde i sitt politiske program at Norge skulle avgi suverenitet til WHO. Så det er noe som de har helt styrt på egen hånd. Hadde de gått ut på forhånd og sagt det, og fått stor appell for det, så er det greit, men her er det snakk om å bare overkjøre folk, og det er ikke aktuelt at vi skal kunne akseptere en sånn oppførsel. Vi demonstrerer fordi at vi ikke har lyst til at noen andre skal ta avgjørelser for oss, men at vi kan gjerne komme, men de kan gjerne komme med så mye råd de vil, så kan vi stå fritt til å velge om vi vil følge rådene eller ikke. Men hvis du har da bukken og havresekken, sånn at du har da WHO, som er da mer enn 80% finansiert av private interesser, som skal da velge om det skal erklæres en pandemi, og om velger ikke minst om vi skal måtte følge direktiven deres eller ei, som da gagner deres bidragsytere, så kan da folk kjøpe seg innflytelse, og det er i hvert fall ikke jeg for i det hele tatt. Jeg er for selvråderett, og jeg er for da kroppslig autonomi. Jeg synes jo det er veldig skummelt. Det at på en måte det er ikke folkevalgte, de har diplomatisk immunitet, det synes jeg er en ganske dårlig kombinasjon, fordi at jeg tenker at vi må være med å velge, vi må være med å bestemme. Så at de bare kan komme og overstyr, det synes ikke jeg er greit. Vårt demokrati er viktig å ta vare på. Det er det norske folk som skal bestemme i Norge. Det er essensen av det Norgesdemokraterne står for. Vi står her og støtter denne her saken, en demonstrasjon mot Verdens helseorganisasjon. Mitt navn er Fredrik fra Huske fra Norgesdemokraterne. Vi ses.